møte. På søndag så kunne de som las Dagbladet lese en kronikk av Jon Morten Melhus, der han ja, tok et oppgjør med norske fotballtrenere. Han mente at de da driver en leierstil som grenser til idioti. Kanskje er det inspirert av prøyserne i forrige århundre, mente han. Han skildrer dette her som at de driver dressurkurs når de da skal trene sine spillere. Dette hadde ikke gått i næringslivet, skrev du, Jon Morten Melhus, og du held fast ved det, at de er ja, idioter. Jeg vet ikke om det er idioter, men det kan se ut som fotballspillere blir behandlet som idioter, og det synes jeg er litt dårlig gjort, da. At jeg tror det er en del trenere som tror at en smart måte å motivere og lære opp fotballspillere på er å stå og skrike på sidelinjen. Og jeg tror ikke det er sånn. Jeg tror fotballspillere er som alle andre. Og den typen motivasjon og ledelse, den gikk ut av da, ut på dato for 20, 30, 40 år siden. Sånn management by fear and terror, det er liksom ikke helt anerkjent lenger i dag. Og så forundrer jeg meg også over at på mandag så er det tapende lag, så står treneren fram i aviser og på TV, og så snakker han ganske nedsettende om spillerne sine. Og det ville vært helt utenkelig i næringslivet at Baksås for eksempel ved et dårlig kvartalsresultat for Telenor skulle stå frem og si ja, at spilleren leverte ikke i dag, det var veldig dårlig disiplin her, og disse medarbeiderne mine, jeg er ikke fornøyd, det er veldig trist å leie meg, men jeg kommer til å tale opp med dem, og jeg prøver å dette er ikke bra. Man ville aldri sagt noe sånt. Altså, det er helt utenkelig. Men dette er jo to forskjellige ting. Vi snakker jo om i kampens hete, for det er jo ofte rett underveis, eller rett etter en gjerne en dårlig kamp da, at disse trenerne har disse utblåsningene som kan oppleves som kanskje ikke akkurat etter boka de burde lest på BI. Men jeg tenker på disse trenerne vi har i Norge. Tor Todesen og Petter Myhre og han er Jønsson og Gaute Larsen. Dette er jo snille, rolige, harmoniske menn. Altså, de fleste av dem er jo det. Nå visste vi akkurat bildet av at disse harmoniske menn gikk bananas. Da. Men dette er i kampens hete. Dette er kampens hete, ja. Men hvorfor skal de gjøre det i kampens hete? Det er masse flinke trenere som ikke gjør det, og som har flotte resultater. Og i fotball bransjen han har sagt. De kan bare kikke over til vennene sine. I håndballbransjen så kan du se Marit Breivik. Tre ganger årets trener ligger til 10 år på verdenstoppen innenfor håndball. Og hun sier, jeg har aldri hørt at noen blir bedre av kjeftet på, jeg. Og en fantastisk måte å jobbe med disse medarbeiderne sine på, eller så, ja, spillerne på. Det er jo, og det er masse fotballtrenere som er flinke også. Så vi vet at i start så sier jo Stig Inge Bjørneby og Hans Tvedte at vi jobber med at spillere de skal lese. Vi har bøker de skal lese, vi diskuterer etterpå, og så jobber helt annerledes. Så det er mange som får til at Argentina vant VM i 78 med Notti som var trener da. Han bare sto på siden, han bare så på og røyka litt, kanskje litt mye, men man bør ikke skrike det helt tatt. Det blir ikke noe bedre resultater, og så sier så de trenere, det er så emosjonell. Altså, alle andre jobber så har fått sparken. Du måtte i hvert fall be om unnskyldning på en skikkelig måte etterpå. Det er ikke nødvendig. Og jeg skjønner ikke hvorfor man er nødt til å gjøre det. Er det for at disse trenerne tror det er riktig? I så fall så må klubbene ta et alvorlig oppgjør med hva de aksepterer å ansette. Eller er det, altså, eller er det at denne bransjen er så macho-orientert og gammeldagsorientert at man tillater den typen skriking og brøling? Vi har lov til å være sint i et sekund. Hvorfor det? Hvorfor det? Jeg kan ikke skjønne at det er noen grunn til det. Hvorfor det virker også sånn utad på en helt annen måte enn det er innad i en spillergruppe. Hvis du ser på baksiden av Aftenposten i dag, så sier man at Jønsson, han må være tøffere og være mer aktiv på treninga. Han sto på sidelinja og var alt for passiv. Det er en tøff spillergruppe som tar ansvar, og de ønsker også at treneren skal være mye tøffere. Og når norske trenere, vi kan si hva Drillo har opplevd som fotballtrener, hva han har fått til. Det er klart at dette er spillere som har høyere utdannelse, som jobber på skoler og holder foredrag og sånt. Det er klart at dette er dyktige folk, men du har noen trenere som av person ønsker å være litt mer aktive ute ut mot banen, og det er ikke dermed sagt at de skriker og maser på spillerne på den måten at de føler at de blir tilsidesatt og at de føler at de er dumme, for det er helt feil. Jeg tror nemlig i Norge at det er litt viktig at en trener er litt aktiv, og at han har pushet på spillet hele tiden. For det første så er det sånn du snakker om næringslivet og så har du stort sett en mann på hver pult. I fotballen så har du tre mann som skal ha den samme pulten. Det er konkurranse innad i laget. Er du blant de 11 som spiller, så er du på en måte litt utenfor, og da må du ta den plassen. Og da må han på en måte bygge opp noen av de andre som ikke får den plassen
til å bli litt tøffere og bedre. Og så kan det hende at han maser og skriker litt på han for at han skal stå på litt mer på treninga. Og det er ofte på treninga du da plukker ut laget som skal spille i kamp. Mm. Og det er klart at det blir en annen form for coaching enn du blir i næringslivet. Men se på langrenn. Vi er verdens beste langrennsnasjon. Du ser aldri trenere stå i løpet og si det var veldig dårlig den der motbakken der, og så altså, der du holder på. Vi sier ikke, kom igjen, go. Nei, altså, det er håndball og fotball, må til og med alt dette her. Så ser du på den russiske treneren, hvordan han måtte ta livet av spilleren sin selv når de har scoret. Jeg er ikke i tvil om at jeg ville spilt sammen med Marit Breivik, for det laget er like bra. Så vi ser at det går an å gjøre dette. Og når du sier at du kaller det aktiv, jeg kaller det respektløst. Det er ingen teori som tilser at vi trenger dette i svenske lagene. Det gjør vi ikke dette her. Derfor ser du også at svenske trenere ofte faller igjen når de kommer til Norge. For i Norge så er vi en annen type mennesker. Vi ønsker å bli pushet på en annen måte. Det er klart at når eggen er stått oppi der og sier at hvis du ikke løper noe, så kapper jeg deg beina mine. Så er ikke det noe vondt ment. Det er humor. Og han kjører, og da synes min idé, ikke sant? Det er litt morsomt. Pressen liker det. Hvem er det som ikke liker Nils Arne Eggen i Norge? Hadde fotball-Norge vært uten Nils Arne Eggen? Utdannelse på høyeste nivå, Drillo på høyeste nivå, Sem på høyeste nivå. Det er klart at jeg spiller, men de er forskjellige typer, disse her. Nils Arne Eggen, litt tøffere i kjeften enn andre. Men altså, hvis du skal ta det der opp på samme, altså, det kunne du ikke sagt til noen på jobben din. Men det er typen som sier ting som betyr noe. Men norsk fotball er jo ikke akkurat i verdenstoppen, da. Nei, men vi var jo det med Drillo. Vi snakker om Breivik og håndballdamene. Altså, det er en liten idrett hvor du har en 8-10 nasjoner som slåss som kan bli verdensmestre. Drillo må han holdt på, så var vi blant verdens beste fotballspillere. Det er på et helt annet nivå. Men Drillo var ikke så skreik på sidelinja. Han var en analytisk kjølige. Når vi sammenligner med en langrenn hvor du skal da følge et spor rett frem, her er det fotball som hele tiden har gått igjennom ting. Du skal bevege deg dit. Hvorfor gjør du ikke det? Altså, du faller ut av et system, treneren er på plass og sier fra, hei, legg deg litt tilbake, legg deg litt hit og stå der, og det er bedre at du håper å si, presser litt høyere eller legger oss tilbake. Det er hele tiden justeringer, og når du skal snakke til noen fotballspillere ut på en fotballbane, og det kanskje er 30 000 rundt deg, så må du faktisk heve stemmen. Du, Erik er jo fotballtrener han også, du vet det. Og vi kan jo bare tenke oss hvordan han er overfor disse damene ute på Kolbotn i sine verste stunder. Men er han et eksempel på en trener som føler seg litt tråkket på tærne nå, eller siden han blir så, skal vi si hissig? Ikke han si hissig, Erik? Ja, si han blir ganske kraftig i stemmebruken her. Men altså, jeg må ikke si at den fotballhumoren, liksom, jeg kapper beina, jeg vet ikke, men jeg er så begeistret. Jeg driver liksom komiker også. Jeg er ikke så veldig begeistret for den typen humor, jeg må innrømme det, altså. Og det er for at mitt poeng er at det finnes ingen empiri, det er ikke noen eksempler på at dette fungerer bedre enn andre ting. Se på Sven-Göran Eriksson, svenske som er ja, for engelsk laget, han står helt stille. Ja, men når England skårer, så sier Sven-Göran, jajamensan. Men gjør ikke det så lenge du kommer til finalen i VM, da kan du gjerne få lov til å si. Det gjør da ingen verdens ting på at det viser seg at skriking er ikke bedre enn ikke skriking. Og når du sier at det forventer spillerne, ja, hvis det har vært sånn i mange år, det er klart en dårlig kultur, så forventer man det. Marit Breivik brukte ett år med idrettspsykologer til å jobbe med spillerne sine fra den forrige håndballtreneren, som kanskje var noe mer støyende. Og hvor hun sa at, eller folk kom til det og sa et år, to etter, spillerne virker så mye mer glad nå. Ja, vi vil jobbe med psykolog et år for å få dem trygge igjen og åpne. Men det du sier er at fotballspillere er kanskje litt dummere enn alle andre, og det synes jeg er dårlig gjort, altså. Men jeg, altså, det, for det første, ja, nå har jeg jobbet med damerfotball. Jeg har sagt at hvis jeg hadde sagt til de jentene på Kolbotn at i dag skal vi løpe til Moss og hjem igjen, så hadde de gjort det. De hadde ikke fotballspillere på gutter gjort det. Da, at de hadde sannsynligvis, jentene var dumme som gjorde det. Hvis gutta hadde skjønt at, ja, hva faen skal vi gjøre det for? Litt sånn er det. Og jeg tror det er lettere å få jenter til å følge et program enn gutter på mange måter. De gjør det hun ber dem om. Det gjør alle jenter, det gjør ikke alle gutter. Og da må du innimellom ta tak, og så må du kanskje heve stemmen litt. Jeg tror at ofte det som virker som kjeft og skriking og sånne ting, det er 5%, 5-6%, og så resten er egentlig god coaching og mening og satt i system som kanskje utad virker forferdelig. Jeg har vært fotballtrener, jeg har vært spillende trener, og folk har sagt at du orker å spille under han, og Erik Foss og trene under han, så sier alle, hadde du vært på trening her, så hadde du elsket han. For det han liker, han passer på deg hele tiden. Og det ønsker fotballspilleren at du skal gjøre. De ønsker at du skal være
på ballen hele tiden. Men du vil, når du passer på barna dine, når du passer på barna dine, så sier du sånn, ta og spis opp mat i dag! I barneoppdraget sin er helt sikker på at du har barn, er du helt sikker på at du er et kjempeflink, omsorgsfull far som ikke gjør dette her. I denne boken her, Begeistring, har vi turt 16 begeistringsledere, offentlig, privat sektor, i idretten, i ideelle virksomheter. Vi ser at begeistringsledere, de jobber med anerkjennelse, med å skape vi-følelse, inspirerende mål. Altså, de kjefter ikke. Det du sier nå. Nå holder dere kjeft! Dere to blir ikke enige. Vi må ha nyheter, ellers får vi to spørsmål.